sigar, whisky, Oslos dyreste biffer, ut og klubbe. Du vet sikkert hvem det er snakk om. Andrew Tate. What color is your brigade? Sparkling water you have to buy. Shut up, bitch. Sex. Jeg skal leve en dag som Andrew Tate, så skal vi se hvordan det går. Ok, det er en dag i livet til Andrew Tate, og vi må inn i dressen, boys. Da er vi oppe, og det man spontant tenker da, frokost. Nei. I think that breakfast is the worst thing that's ever happened to humanity. Det er haram. Man har ikke drept noe, man har ikke jobbet for noe, så det er dårlig for mindsetet. Derfor skal vi ha en kopp kaffe. Svart kaffe. Andrew får som regel en av damene sine til å lage det, men nærmeste jeg har er kameramann. Så get out of it, motherfucker! Ta skjea. Skjea. Så Andrew er jo 4 ganger verdensmester i kickboxing. Trening, det er åpenbart en stor del av hverdagen. Derfor skal vi nå ned til gymmen. Bare først greit, se her, og fjerne parkeringsbeviset. Andrew er som regel ombringet av pene damer, og har jo damer i passasjersetet. Jeg har jo også en pen dame, Victoria, men hun er dessverre på jobb i dag. Så jeg fornøyer meg med å ha det støgge kameramannen min. Parkeringsvakten tror han straffer meg med å gi meg en bot på 1000 spenn. Lurer på hvilken farge Hansen i elva er. Så Andrew tjener på gymmen når han har mulighet til det. Så prøver han å nokke ut 1000 pushups om dagen, så vi må få litt push i nå. Så er det noen tidligere proffbokser. Vi må jo få noen spark og slag også. Ok, klokka tikker, vi må videre. Du finner jo ikke Top G'en uten en feit sigar i kjeften. Derfor skal vi ned til sin sigar, min faste sigarforhandler, og få oss noen feite kubanere. Hva faen er det de med seg selv da? Jesus, woman! Vi har kommet oss til... kan jeg si at jeg har vært her nå 4 ganger de siste 3 dagene. Så dette er vel å anse som mitt nye hjem. Men dette er hvor jeg handler de kubanske sigarene. Så nå kutter de opp og styrer ordentlig. Jeg har satt 3 ansatte i spill her, så de fikser skikkelig. Da har vi kommet til oss på restaurant, skal ha lunsj. Jeg har bestilt det dyreste biffen de hadde. Åpenbart. Det som er så jævlig idioti med staten i Norge er at de lar deg bestille brennevin før klokka 1300. Jeg regner med det er derfor Andrew også foretrekker å bo i østeuropeiske land. Faris, her, sparkling water. Vi drikker ikke vanlig vann. Andrew er jo en ihugga sigarpatter. Altså, du finner jo sjeldent Andrew uten en sigar i hånda. Han mener at sigarer, det er jo ikke bare proteiner i sigarer, men det øker også testosteronnivået. Andrew spiser nesten bare kjøtt, faktisk. Han er ganske syk diet. Ikke noe grønnsaker. 80-90% av han spiser er proteiner. Resten av det han får i seg, det er vodka og whisky. Det røper kanskje litt om neste stopp, som er pole. Det eneste jeg har sett Andrew drikke, det er whisky. Psykopaten blander det faen meg med Farris. Sånn Andrew velger varene sine. Han sier det er numbers game. Hva er det dyreste? Så bare tar han det. Ok, vi må jo prøve å smake varene, boys. Er det noe dogshit vi har fått? Minner meg selv om faren min kommer ut av polo. Det første han gjør er å rive hatten av børsten. Jesus Christ. Sånn. Nice. Passer det bra. Nå har vi satt fra oss Porsche i påvente av flere bøter. Eller parkeringsbilletter. Privatsjåføren er om 5 minutter, så vi har dårlig tid. Litt kjipt at vi måtte parkere Porsche nå, men jeg har jo promille. Hvorfor er drikke så viktig? Hvorfor har vi noen pole og handlet whisky? Jo, vi kan jo la Andrew fortelle dere selv. Of course you have fun without drinking if your idea of fun is shit. You have a shit life and you don't know what fun is.
Bortsett fra å filme den dritten her, så driver jeg også et multimillionkroners selskap. Så skal vi spille en podcast. Jeg har satt Snorre, en av mine ansatte, på en challenge. Han er nede og handler nå. 100 shots Ringnes på 100 minutter. Han kommer til å spy som en jævla gris. Snorre! Som drar visninger. Hva betyr visninger? Det betyr oppmerksomhet. Hva betyr oppmerksomhet? Større annonseavtaler. Hva betyr større annonseavtaler? Mer penger til meg. Prøvde å finne fram et ordentlig whiskyglass. Jesus, den god. Men de idiotene jeg jobber med har jo faen ikke klart å kjøpe det engang. Hvor whiskyglass? Faen. Åh, det er ikke høy puls, jeg. Jeg minner den på det daglige. Hva er det jeg sier til deg, Snorre? Husk på to ting. Nummer én. Før vi tok helg også. Husker jeg sa det? Du hører ikke på menn du kan drepe. Husk at... Nei, det gjør jeg ikke. Jeg hører ikke på menn jeg kan drepe. Husk at du er brukbar så lenge... Så lenge du kan tjene meg penger! Jesus! Hvor mange ganger har jeg sagt til deg da? Jeg er dritstressa. Og du tar ikke meg penger! Jeg er ekte stressa. Ja. For du ikke handler en ordentlig whiskyglass. Ja, ok, faen. Jeg skal gjøre det kjæft. Fuckin' shit! Jeg er så langt unna å utfordre deg til Mortal Kombat. Ja. Skjønner du det? Etter podcasten så skal Snorre og jeg diskutere hvem som mulig prøver å drepe oss, hvilke potensielle fiender jeg har. Det mener Andrew er viktig å gjøre en gang daglig. Diskutere med soldatene sine hvem som prøver å drepe deg. Det er mange som prøver å drepe meg. Så blir det nok en lang diskusjon. Så skal vi på middag. Du har en dyr biffmiddag. Det dyreste de har. Så skal vi ut og klubbe. Fordi Andrew klubber hele tiden. Han klubber masse damer. Det skal selvfølgelig ikke jeg gjøre, for jeg har dame. Men vi skal ut og klubbe. Vi skal prøve livsstilen hans. Tenkte jeg greit å vise dere. Vi har flyttet meg på nye kontorer. Hva i helvete er du driver med, Sondre? Kikker du på damer? Vi har flyttet deg i nytt kontor på Frogner og betalt nesten 30 000 kroner i måneden. Du sitter her i arbeidstid og aktivt taper meg penger. Ikke nok på at du fucker opp whiskyglassa. Du klarer faen meg å sitte og se på damen midt i fucking arbeidstid også. Det er jobb. Det er jobb du skal på podden. Jeg har besøkt meg, ass. Sjekka. Vi sitter bak i brygget på en av de fineste restaurantene. Jeg ba om det dyreste du hadde av biff. Vil du ha en trekong av kalv, eller vil du ha indrefyllet en okse? Det et numbers game. Jeg ba om det dyreste du hadde. Ja, det en trekong av... Ja, hvorfor prater du om den indrefyllet til meg da? Så skriv ned den forpurte en trekong på den jævla lappen din. Så går du og så lager du den forpurte en trekong til meg. Jeg har ikke lyst til å bruke unødvendig energi her ute, men det samfunnet vi har bygd i dag, du må roe deg litt. Tvinger meg. Skal vi bli kastet ut? Beklager. Oi. Du skal ikke smitte av sigaren, bare for video. Jeg har ikke lyst til å bli smittet av noen stygge saker du har i munnen din. Jeg er mest friske hvertfall du møter oss. Basert på de leppene ser ut som har sugt på mye stygge saker, ass. Servitøren anbefalte potetene noe så jævlig. Så vanlig mann i gata hadde nok vært spent på potetene her. Men Andrew og jeg, vi hører ikke på menn vi kan drepe. Så jeg kommer ikke til å smake på de potetene. Jeg er her for biffen. Ok. Nå har vi vært på utkikk etter hvor vi kan klubbe, fordi Andrew han klubber hver kveld. Det overbooka på alle de mest populære stedene. Men siden jeg kjenner folk, har jeg kommet inn på et sted som er... Men man kan si ganske hårdt. En telefonsamtale, ja du er inn. Rakk ikke å ringe en gang. Tok telefonen, ja du er bort. Så for å få Snorre her til å spy på podcasten, så måtte jeg utfordre han til å chugge to pils for 3000 kroner. Kostet meg 3000 kroner. Tjente meg sikkert 12000 kroner. Motherfuckers flytta. Det vipser han nå. Oi, nada. Gjølle, face ID. Der, Gjølles face ID. 3K. Som om det var nothing. Og Snorre betyr det alt. For meg betyr det alt. Det var fucking brokey. Fucking brokey. Andrew sier at han ikke suger på sugerør. Vi kan jo lure på grunnene. Eneste kaffen han drikker etter klokka 9, den er irsk.
Nå kjøper jeg øl til gutta, a.k.a. mine soldater, eller som Kevin Lawler ville sagt, man dem. For å gjøre de villige til å gå i kamp med, må jeg spandere litt øl, og må gjøre litt sånn tjenester. Nå skal vi uansett diskutere med de hvem som potensielt vil drepe meg. Snakkes på bom. Gjølle, hvorfor fikk du meg til å vipse deg når Oscar vil... Fordi vi er noen kyniske motherfuckers. Sett deg ned og drikk, din pikk! Tusen takk, sjef. Fikk Snorre til å vipse 75. Ja, nei, ta det på pissa! Vi har en glutenallergiker her. For dere som ikke er på innsida. Han har fattet seg to sluker øl om å drite! Glutenallergikere, Andrew Tates verste fiende. Oh, I don't actually eat gluten. Shut the f*** up! Det er en disease to the humankind! Hvis ikke skal drepes, så må det i hvert fall kasteres. Jeg utfordrer deg til Mortal Kombat. En av oss må dø, din dork.